Så nå skal vi vise at simultanfordelingen for x og y, og vi husker fremdeles at x er antall globoid i utvalget, og y er antall volum i utvalget. Altså sannsynligheten for at der den stokastiske variabelen x blir et av de her tallene, altså fra 0 til 3, avhengig av utvalget, og den stokastiske variabelen y, som gitt her, det er antall volum i utvalget, tar enten 0, 1, 2 eller 3, er gitt ved følgende tabell. Og det her er egentlig bare en tabellerepresentasjon for et utvalg av det vi fant i forrige deloppgave, nettopp den lille greia her. Men nå tar vi ikke hensyn til p-piller lenger, for det her har jo kun med x og y å gjøre, der x var antall globoid og y var antall volum. Så vi kan egentlig bare stryke over det som hadde med p-piller å gjøre, altså den, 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 den og den. Så da sitter vi igjen med kun de utvalgene som har med globoid og volum å gjøre. Og da kan vi jo begynne å egentlig bare lese av tabellen og se at det stemmer med det vi fant i forrige video. For eksempel, bortover her så har vi jo antall globoid i utvalget, og nedover her så har vi antall volum i utvalget. Hvis vi går bortover her, så tenker vi på 3. Altså vi har, det er sannsynligheten for at vi trekker 3 globoid. Det er da 1 av 84, fordi det er ett utfall av 84 mulige utfall. Og det gjenspilles også her, 1 av 84. Men så kan vi for eksempel trekke 2 volum og 1 globoid. Så da møtes de ned her på 18 av 84. Og det ser vi her også. Vi har 2 volum og 1 globoid, og det er 18 av 84 tenkelige utvalg. Så den oppgaven her går rett og slett på å vise at det er gitt ved følgende tabell, simultanfordelingen. Det betyr rett og slett at vi har to stokastiske variabler som begge kan få en verdi som er litt avhengig av hverandre, og det settes da inn i denne tabellen her. Vi kan notere oss for eksempel at sannsynligheten for å få 3 globoid og 3 volum er ganske nøyaktig umulig, siden vi kun skal ha 3 piller, og for å få til dette så har vi måttet trekke 6. Så det er en del som blir 0 her. Så det her gikk rett og slett ut på å vise at denne tabellen her representerer det samme som det vi fant i forrige video. Kanskje hvis det har vært en sånn type oppgave som du har fått på eksamen, så har det kanskje vært meningen at din C-oppgaven her skal hjelpe deg å løse B, i tilfelle du står fast der. Ikke sikker, men det er greit å vite at, eller det er greit å få litt øvelse i å sette sånne her ting inn i en sannsynlighetsfordelingstabell.